Vi skal se på noen eksempeloppgaver fra boka, og vi begynner med oppgave 339c. Og 339c, den finner du på side 115 i boka. Og vi husker det at når vi har flere brøkledd i en likning, så må vi først finne fellesnevneren. Og her ser vi det at vi har to brøkledd, vi har 5x9-deler, og vi har 2x3-deler, pluss at vi har 4 som et tredje ledd. Og når vi har funnet fellesnevneren, da må vi gange hvert ledd med fellesnevneren, slik at vi kan korte vekk nevnerne i hvert ledd, eller i hver brøk. Og nevneren her er jo 9, og her er nevneren 3, og det er det ønskelige at vi fjerner for å kunne løse denne likningen. Og så er det viktig at hvis vi ikke ganger med hvert ledd, hvis vi for eksempel glemmer å gange med fellesnevneren med 4 her, da kommer likningen i ubalanse, og da blir det rett og slett feil. Så her må vi altså huske at hvert enkelt ledd skal ganges med fellesnevneren. Fint, da finner vi fellesnevneren, og i dette tilfellet her så er det slik at vi ser på det største tallet, og 9, det går i 3 ganger, 3 ganger 3 er 9, så det betyr at fellesnevneren her, det blir 9. Og da må vi gange hvert ledd med 9 for å komme videre. Så da begynner jeg med å si 5x gange 9. Og vi får 2x gange 9. Og vi får 4 gange 9. For å fjerne nevnerne nå, slik at vi kan gå videre, så stryker vi det vi kan. 9 kan vi stryke direkte mot 9. Og vi står igjen med 5x. 9 kan vi også stryke mot 3. Og 9 delt på 3, det er jo 3. Så da får vi 2x gange 3 gjenstående her. Og her har vi 4 gange 9, som er 36. I den neste utrekningen så rydder jeg opp, slik at jeg får 5x er lik 2x gange 3, det blir 6x, pluss 36. Og da har jeg kommet så langt at jeg kan flytte og bytte. Og jeg synes det alltid er kjekt å ha x-en på venstre sida, slik at da sier jeg 5x minus 6x er like 36. Da får vi jo 5x minus 6x, det blir minus x er like 36. Og for å få vekk den minusen, så deler vi med minus 1 på begge sider. Og vi står igjen med at x er lik minus 36. Og vi er ikke helt ferdig med det, fordi at foreløpig så kan vi kun sette et delsvarstrek under den. Vi skal nemlig sette prøve også på dette svaret. Og den prøven, den setter jeg her. Og da husker vi det at vi skal sjekke venstre side og høyre side hver for seg. Jeg begynner med venstre side. Venstre side i denne ligningen, det er 5x delt på 9. Vi må altså gå tilbake igjen til utgangspunktet for å kunne sette prøve. Så 5x delt på 9, det er venstre side. Jeg setter inn for den x-en som jeg har funnet, slik at det er for 5 gange minus 36. Erik, og da er det på tide med kalkulator.
5 ganger 36 minus er lik, delt på 9. Det blir minus 20. Så det er venstre side, og høyre side, det er 2x delt på 3 pluss 4. Som da gir oss 2 ganger minus 36 over 3 pluss 4. Vi sier 2 ganger minus 36 er lik, delt på 3, pluss 4. Her også har vi minus 20. Da kan vi i konklusjonen vår si at VS er lik HS når x er lik minus 36. I 341c, som du også finner på side 115 i boka, har vi tre brøkledd, og her må vi da passe på at vi finner fellesnevneren. Og da bruker jeg en faktoriseringsmetode, sånn at jeg sier at 8, den er 2 ganger 2 ganger 2, 4 er 2 ganger 2, og 3 er jo 3. Så for å få med meg 4, så har vi 2 ganger 2. For å få med 8, så må vi gange med 2 en gang til. Og deretter for å få med 3, så må vi gange med 3. Og 2 ganger 2 er 4. Ganger 2 er 8. Ganger 3 er 24. Så 24 er altså like fellesnevner i dette tilfellet. Og da går vi videre med å gange hvert ledd med fellesnevneren. Og vi ser at 2x gange 24 delt på 3 må inn. Vi har 5x gange 24 delt på 8. Pluss 3 ganger 24 delt på 4. Da forkorter vi slik at vi får vekk nevnerne. 24 delt på 3, det blir 8. 24 delt på 8, det blir 3. 24 delt på 4 er 6. Vi rydder. 2x ganger 8, det blir 16x. 5x ganger 3 er 15x. 3 ganger 6, det er 18. Deretter kan vi flytte og bytte, og da får vi 16x minus 15x er lik 18. Og da kan vi konkludere med at x er lik 18. Her også er det kun et delsvar, for vi skal sette prøve på svaret. Og vi begynner med venstre side, som er 2x tredelet.
Og vi setter inn x-en, 2 ganger 18 delt på 3. Og vi kaller for sikkerhetsskull inn kalkulatoren. 2 ganger 18 delt på 3 gir oss 12. Høyre side. Der har vi 5x åttedele pluss 3 fjerdele. Og vi setter inn for x-en her også. I 5 ganger 18, delt på 8, pluss 3 fjerdele. Fem ganger 18, det er 90. Hvordan skal vi da legge sammen disse to? Ja, da må vi få fjerdedel ut av det, slik at da deler vi 90 på 2 og får 45, og vi deler 8 på 2 og får 4, slik at vi får 45 åttedeler, 45 fjerdedeler, unnskyld, skal det bli, pluss 3 fjerdedeler. Som gir oss 48 fjerdedeler. Og hvis vi kjapt sjekker med kalkulatoren her, så finner vi at 48 delt på 4, det er 12. Da kan vi konkludere med at venstre side er lik høyre side når x er lik 18.